Come off. Daar was sommige vrienden tijdingen. Is dat zo? Oh, er was ze. Har vi klart det hvertfall ikke? Har du noen? Klarer du det? Han klarer det ikke. Kanskje en gang. Det trosser ut da. Man må stå. Det så bra, man må ikke. Altså, sønnen min holder på sånn hjemme. Han blir ikke på barnet. Han blir ikke på barnet. Han blir ikke på barnet. Han blir ikke på barnet.